Jo, takk for sist. Vi var i Las Vegas. Jeg husker ingenting i ett år nå etter at vi var i Nei. Las Det hadde du solgt 11 måneder siden. Vegas. Alle skilsmissepapirene er nå i orden. Vi har begynt å komme ned på et normalt promillenivå. Og jeg er egentlig klar til å dra til Vegas igjen. Det Men stemmer. det har vært dårlig med Det har vært dårlig med recordings siden da. Det er ikke bare pga. Las Vegas. Vi har også, det har skjedd drastiske ting. Jeg har slutta i Rambøll og begynt i Dark. Joined the dark side. Damn straight. Ja. Og sitter nå blant arkitektene på Skøyen og koser meg. Og du, men du er fortsatt i Rambøll. Jeg er fortsatt i Rambøll. Så jeg I driver fremme som Trondheim. en bjelke og søyla, mens du driver på med turtlenecks, langt svart hår og treehugging. Apropos bjelker og søyler, vi skal ikke bare tulle i dag. For ikke bare er det her på en måte reinkarnasjon. Er det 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 heter egentlig? Jeg vet ikke. Det er the rebirth of BIM-radioen. Og vi skal feire det med et lite Hasselbonanza i bjelker og søyler-triks med noe som heter Dynamo. Yes. Vi har nevnt det før. Det er da visual programming i Revit eller i Vasari, for dere som liker det. Ja, men først skulle du snakke om Edrea. Ja. Ja. Altså, nå er det jo sånn, det er den kloke tegning i morgen. I morgen. Du kommer ned til Oslo, og Jeg vi kommer ned i år. skal herje som gale villmenn. Jeg blir ikke med på nachspiel i år. Jo, det blir du. Jeg skal inn i dansegulvet, men ikke nachspiel. Karaoke da, Anders. Det har vi prøvd. Det funka ikke. Nei. Jeg lurer på om det er pga. karaoken i Las Vegas at det er et år siden sist vi hadde innspilling. Det kan være derfor. Uansett, det er også Den kloke tegning i morgen. Og på Den kloke tegning så skal vi lansere noe som heter relinquish.no, som er et nytt åpent delingsnettverk for digital design i bygg, som jeg har veldig, veldig trua på. Og for å feire den lanseringa så skal vi jo ikke bare feire ganske hardt på Den kloke tegning, men vi også har lasta i Dark, så har vi lasta opp objektbiblioteket vårt dit. Så hvis du registrerer deg, skriver inn brukernavn og passord og så litt grann hvor du jobber, og sånn, så kan du gå da inn og så få tak i en link så du kan synkronisere biblioteket vårt som vi har i Dark. Kanskje flere kommer til å gjøre det samme seinere. Uansett, det er jo på en måte tanken her er jo på en måte koble sammen kunnskap med content. I en portal som både har events og forum og blogg. Ja, generelt bare en god dose med god gammel god stemning. Stemning. Jeg klarte å si det uten å puste, gjorde jeg Det kan vi se på replayen. det? Men veldig ofte når du snakker om det her, så puster du ikke. Det er fordi jeg blir så engasjert. Men nå, enough talk. Yes. Vis meg hva du har, Anders. Ok, så vi har nettopp før Jeg må dele skjermen min når du skal se. Nå blir det litt Det blir litt nøling. Nerding. Nøling. Ok. Er jeg på skjermen? Du er live. Ok. Så her har jeg bare smekka opp en masse. Den har en fin dobbeltkrum flate. Og det her er noe som oppstår av og til i takkonstruksjoner og sånne ting. Og for oss så er det ofte vanskelig å designe og beregne de her systemene ut ifra en sånn flate. Men jeg har laga et lite En liten snutt i det programmet her som heter Dynamo. Nå er det veldig uryddig satt opp her, og det er et par blindveier, så ikke se så nøye på her. Jeg skal eventuelt rydde litt inn, og så skal jeg legge ut filer. Det går an. Hvor skal jeg legge ut den, Håvard? Hvor skal jeg legge ut en sånn fil? Jeg vet, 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 jeg vet. Håvard? Relinquish.no. Det stemmer. Så vi skal Så jeg skal legge ut en sånn fil. Men det, okay. Så det den her gjør, det er at den legger ut et UV-grid på en valgt flate. Og det som er morsomt med det, er at arkitekten kan gå inn her og så forandre på flata si. Lage en enda mer dobbeltkrom, for eksempel. Og så kan jeg da rønne den her programstudien min. Og jeg kan ingenting programmering, for øvrig, bare sånt det er sagt. Det her er bare veldig intuitive sammenkoblinger av noder. Unnskyld at jeg avbryter deg, Anders, altså, men rett ved siden av meg nå så er det altså en 10-12 arkitekter som har en yogaøvelse. Jeg blir veldig distrahert. Snu webkameraet ditt. Men først, bare før Håvard snakker mer om yoga pants og arkitekter, så kan jeg sette opp sliderne mine her.
oppdatere igjen UV-gridet mitt, og derav de fysiske elementene. Og gjør det egentlig veldig lett for meg å lage sånne her konstruksjoner som er veldig vanskelig i Revit uten å ha et sånt programsnitt. Det vil si, det er egentlig ganske lett, men det du får i tillegg her i Dynamo, så har jeg fått et fint nytt grid der, det at det her er faktiske strukturelementer. Jeg kan vise input-noden her borte. Sånn at... Sa du akkurat input-noden? Er det morsomt? Jeg vet ikke. Jeg er i yoga-modus. Unnskyld, bare fortsett. Håper jeg i bjelke og søyle yoga-modus, som også for øvrig er en film her, ja. Ok, så jeg kan skru på analyselinjene mine her nå, og som dere ser, så er de koblet mot noder, så alt er streit og fint. Jeg kan oppdatere massen min. Jeg kan selvfølgelig også lage et Dynamo-snutt for å oppdatere massen min, og jobbe med strukturelementene mine, og sende dem da selvfølgelig over til verdens vakreste program, nesten, robot. Det må jeg jo bytte her for øvrig. Her. Og det gir meg jo en veldig enkel og fin måte på å jobbe med dobbeltkromme, eller flate for den saks skyld, strukturgrids, om du vil, med dette programmet. Så gå på Google, last ned Dynamo. Kjempegøy. Det er jo utrolig morsomt, er det ikke det? Nerd i vei. Ja, det er fantastisk. Det var det jeg hadde. Så for alle dere som ser på det i dag, så snakkes vi i morgen for dere som skal til den kloke tegningen. Til alle som skal på den kloke tegningen, nå kommer jeg til å maksimere ansiktet ditt igjen, Anders. Sånn. Shit. Ja. Til alle som skal på den kloke tegningen, vi ses i morgen. Til alle dere andre, stay tuned for more rock and roll on the BIM Radio. Det er lammeste du har sagt noen gang på YouTube. Her blir det sånn passet awkward, gjør det ikke? Neida. Så... How about them Yanks? Vi snakkes!